var 11 av 10. Det helt utrolig. Det liksom en guttedrøm, da. Sturla spurte om vi har sånne, hva kalte han det, dekkpatroner også? Eller sånn, noe sånt? Hva det som har skjedd? Sturla har jo punktert, da. Og så kommer seg til hotellet, til pressemøtet. Så nå skal vi prøve å dra og redde han, da. Nei, jeg tror han skal være langs. Der står han! Hallo! Det er sånn du bare sklaier inn I dekket. Ja. Oi, nå ringer det. Ja, men jeg har en kompis som har kommet til å hjelpe meg litt, så jeg tenkte jeg skulle spyle noe slags sånn der skum. Bare kjørte jeg det hullet I veien, men det har jeg gjort mange ganger før, men akkurat nå, så... Men jeg har på å si, må komme meg av gårde. Det kan være at vi har tettet det, men det ser jo ikke ut som at... Expire 0518. Åja. Det har den jo ikke. Det ikke rart at den har stivnet da. Ja, hvis dere kan stikke og kjøpe en ny sånn, kan dere gjøre det. Trening I dag på 2-4. 2-4? Ja. Har du det på hold? Eller har du det på hold? Nei, det Sturla Lægre som ringer. Ja. Ja, det fint med siste stasjonen. Det mye hund på veien nå for tiden. Ja, borti veien. Ja, der du punkter til. Ja, vi kan gjøre noe mer da. Jeg ser ikke noe, I hvert fall I med hold I det hele da. Nei, men det bare for å få det limet til å størkne. Ja. Nå hører du at det ikke så mye lyd. Nå det stopp her. Men det ikke sikkert den fikk sprøyta inn noe her egentlig. På grunn av skum, ja. Ja, det ødelagt ventilen her. Nå kommer jo det her, ikke sant? Ikke sant, det kommer ingenting inn. Ja, vi må ringe veihjelpen. Får du drittjobben, Sindre? Ja, men det det TikToker til, ikke det? That's what friends are for. Ok, da stikker jeg på trening. Takk for at du ordner. Ja, null stress. Ja, ok. Du får lykke til på trening, da. Takk for det. Yes, da vi her. Holmenkollen, hjemmebane. Det føles godt. Det jo lenge siden vi har vært med og ordentlig liksom, sammen med Sturla på renn. Det var Østersund I november. Nå skal vi kanskje gå og få oss noe å drikke, få oss en pølse og møte opp med familien til Sturla. Let's go! Alright, da vi nede på tribunen. Vi har funnet familien til Sturla. Hva predictionsen dine for resten av pallen? Det vanskelig å si da. Johannes jo en sterk utfordrer. Begge av de for så vidt, men spesielt main man. Men Sturla på første. Jeg kaller Dale andre og Tarja I tredje. Johannes dessverre går på en total kollaps. 5 bom på siste. Hva dine predictions? Det alle de norske da, som knallharde. Johannes og Tarja. Og Johannes Dahle kan jo vinne hele skiten. Vetle kan vinne hele skiten. Endre kan vinne hele skiten. Vebjørn, som med I dag, han kan vinne hele skiten. Blir du noen gang vant til å se han gå der ute, eller? Vant? Nei, blir du ikke vant, for du vet jo aldri hva som skjer. Det jo det spesielt god idrett. Alle må I mål før du vet hvem som vinner. Sånn det. Du vil kanskje få ta en YMCA-pause. Skal jeg synge med? Nei. Sturla vinner jo da. Sturla vinner? Ja. Nei, jeg tror på Dale Skjevdal og Vetle Kristiansen. Ja. Det blir trippel norsk pall. Hva med Bø-brødrene? Ja, de kommer på 4. og 5. da.
Og så endrer jeg på chatten. Ja, det gjør det sånn, ja. Det var jo kjempebra. Kanskje vi gjorde en tabbe med å bare spørre norske supporter om jeg skal komme på toppen. Det er greit å åpne et VM-guld på sprinten og sølv på jaktstarten. Bra. Litt i. Litt i. Glimrende. Ja! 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 Deilig! Det skjøt fort også. Dette ser lovende ut, dette ser lovende ut. Ja, det er deilig! Bra, Mikki. Kom tre. Ja! Vi tre. Ja! Ja, flott! Ja! Nå kjenner vi igjen Sturla Holm. En treff unna på Mikkel Mostafa-Killer! 20 blanke treff på Veisbøsterna! Nei, det skjelver så mye. Jeg klarer ikke å holde mikrofonen nesten engang. Ja, jeg også. Jeg måtte bare stå og holde meg fast i jentene, men uansett, så bra å skyte 20. Men jeg sa Sturla og Vetle på pallen. Ja, så du ligger godt an. Jeg ligger godt an, ja. Inn på oppløpet i selveste pallen. Og veldig mye til å tale for at det blir en ny verdenscupseier. Verdensmesteren på sprint. Han leverer 20 treff og går fantastisk i tillegg. Gratulerer! Ha Sturla sin dag i dag! Ja, jeg satsa på det! Har du plukket blomster? Jeg har plukket blomster. Hvordan var det 20 treff? Ja. Vi hadde roen da. Nei, jeg kan ikke skuffe dere som står her. Jeg har tatt vare på det her, ja. Kult. Ja, selvfølgelig. Her med. Oi, tusen takk. Har du laget det selv? Yes. Jo takk, vi ses i morgen da. Ja, Tarjei tror jeg er godt. Men Vetle vet jeg ikke. Men jeg vet ikke om de går den veien her. For et renn, ja. Ja. Nei, det var gøy. For hvordan føles det? Nei, det altså... Det føles som veldig sånn glede og lettelse på en måte, sånn at jeg fikk til det jeg hadde lyst til å få til, da. Og sånn, bare kjenner at ting funker bra. Det var veldig spennende. Det var veldig spennende. Det var helt insane, faktisk. Men så siste serien min. Jeg så siste serien, ja. Jeg så ikke den. Jeg så alle serien. Hvor så du den? Jeg så filmer, ja. Hun var vel på siste, og så hadde han truffet alt før. Får du vite det? Liksom, har dere på radio og sånt? Jeg fikk vite på siste runde at han hadde bommet siste. Ok, så da hadde han... Så da skjønte jeg at det var liksom mot Harje da, eventuelt. Men da ledde jeg jo med 30 sekunder, noe sånt. Er du spent på i morgen, eller? Ja, jeg er alltid spent. Fellestart er veldig kult, da. Og nå vet jeg at formen er bra, skyting er bra, så da... Men nå har jeg vunnet, så da er det bare å kose seg. Ja. Nei, det var ikke det. Du ble enig om du kan ikke være fornøyd etter en seier. Ikke? Nei. Du må være fornøyd, ja, ja. Men du må være sulten på mer. Ja, det er sant. Jeg er jo alltid sulten på mer. Coach Sandra. Coach Sandra. Nallart. Ja, man må jo det. Hvis ikke så blir du ikke noen seier i morgen, eller? Nei, det er sant. Nå skal jeg komme tilbake til hotellet, spise middag,
og så skal jeg sykle litt senere og massasje og så legge meg. Jeg har ikke trent nok, holder ikke med 20 kilometer, må gå litt til. Men nå må jeg restituere og komme meg... Ikke bli kald. Ikke bli kald. Nei, sant. Så. Skal vi trekke video også? For det si at grunnen til at jeg var så streng med han, at han ikke kan liksom være fornøyd med en seier, det har snakket vi nemlig om hjemme etter VM. Ja. Hvorfor det kanskje gikk så bra på starten, og så slutten av VM. Ikke gikk dårlig, men det gikk jo ikke like bra som i starten. Han sa jo på intervjuet etter gullet, så sa han jo sånn, ja, nå er jeg jo fornøyd. Ja, og det er akkurat det vi sa. Vi liksom blir mett på det ene gullet, og bare sultnet mer. Jeg er ikke så streng heller, så er det alltid han som er streng og alt mulig. Ja, det er sånn jeg skal ha. Vil du ha en bulle? Ja, hvis du bidrar på det. Ja, ja. Har du ekstra? Ja. Jeg fikk også den. Det var en dame og Joar som fikk, og så ga dame til meg, og så gjerne til deg. Vi starter restitusjonen tidlig. Ja, smart. Jeg er nå unnskyldt meg til kamera for at jeg var så streng med deg, at du ikke var fornøyd med en seier. Ja. Nei, men det er jo liksom som i VM, da var jeg liksom fornøyd med det VM-gullet. Vi snakket om det, da. Og da hadde jeg liksom ikke den sulten, da. Nei. Så du har et gull i morgen, da. Ja, jeg kan ta et gull i morgen, da. Ok. Lykke til i morgen, da. Kos deg med burgeren. Lykke til, Stella. Dere også, kos dere. Ja, takk. Snakkes. Det gjør vi. Vi ses i morgen. Ha det godt, da. Hvordan går det? Fuck det der, altså! Nå er vi her på VM-haugen, og vi tenkte å ta oss en runde rundt her, og så prate med noen av disse folka, og se om det er noen her, nummer 1, som heier på Sturla, og nummer 2, om hva det er som driver dem til å komme hit i dette regnværet, og heier på folk som går rundt på ski og skyter på blinker. Hva heter dere da? Jeg heter Sigurd. Jeg heter Anne-Vei. Og selv. Hvem er det dere heier på her i dag? Jeg heier egentlig på alle. Alle? Ja, jeg heier på alle da, men jeg er kanskje litt ekstra på Sturla da. Riktig svar. Ja, Ingrid og Sturla. Ja, veldig bra. Hvem er det dere heier på her i dag? Vi er litt hva heter det når det er flere? Vi er både på norske og franske. Det er en multinasjonal gjeng. Ja. Det er større sannsynlighet for å vinne. Ja, ikke sant? Det er gode odds. Men blir alltid ekstra glad når Norge vinner da. Det trenger ikke de å vite. Hvem er det dere heier på i dag da? Det blir jo nordmennene da, naturligvis. Noen på laget spesielt, eller bare laget generelt? Nei, laget generelt, egentlig. Ok, da må vi starte med hva heter dere? Ida. Lena. Og Arne. Og dere kjente jo Sturla fra før, i hvilken kapasitet? Jeg er faktisk fadder til Sturla, ja. Så jeg har ikke fått sett han så mye i det siste, men... Så da er det vel ikke noe spørsmål om hvem dere heier på i dag, eller? Sturla! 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 Hva heter dere? Jeg heter Sveinung. Kristine. Hvem er det dere heier på i dag? Det er lov å ikke si Sturla. Nei, vi heier jo på alle norske, selvsagt. Vi heier litt på Bø-brødrene også, siden de er fra Vestlandet. Men selvsagt Sturla også. Ja, enig. Hva er det dere liker så mye med akkurat skiskyting? Hva er det som er så gøy med det? At det spenner hele slutten. Noen kan lede med 2 minutter, og så kan de bomme mye, så kan noen andre vinne. Greia er jo at du vet aldri hva som skjer. Ting kan utvikle seg hele tiden, og det er jo skytinga som gjør det en ekstra dimensjon. Jeg ser ikke på noe annet enn skiskyting. Det er liksom det... Hvis jeg skal se på noe, så er det det. Hva er det med skiskyting dere liker? At det typ aldri er avgjort. At alt kan hende, alt kan vende. Som til eksempel i VM senest, stafetten her var der. Blir det hakket mindre kult med vær sånn som i dag, eller holder dere humøret oppe? Føler egentlig at det gjør det litt mer morsomt. Vi står her og prøver å danse litt, og har noen DJ'er her borte, og fått oss ponchoer og... Ja, ja. Danse for å ha det livet her, for å holde seg varm, så det er fint det. Nei, det spiller ingen roll. Det var askul ändå. Det finns inget dåligt väder, det finns bara dåliga kläder. Lättopp, fotboll eller skiskytting? Skiskytting. Ja, skiskytting lätt. Hvis dere skulle valgt en deltaker på det norske landslaget, som dere helst ville sett på Paradise Hotel. På Paradise Hotel? Ja, hvem ville det vært? Det må være Lægreid, det da. Det må være Lægreid. Ja, vi tenker det samme. Hva tenker du? Kristiansen. Sånn at den som får flest stemmer faktisk må dra dit. Ja, vi prøver å få han med, skjønner du, så... Paradise Hotel. Her blir jo ingen nesten, da. Men kanskje Ingrid Tandrevold, da. Ja.
Jeg tar Tignes Bø, ja, for det har vært gøy å sette han. Som dere helst ville sett på Paradise Hotel, hvem skulle det vært? Jeg vet ikke helt. Har du noe svar? Vetle. Vetle? Tre av oss ville ha sagt Vetle. Har du noe svar? Ja, Vetle. Ja. Veldig gode svar. Ok, takk skal dere ha. Gårdstagens vinner, Sturla Holm Lægreid, må jo stå her stinn av selvtillit. Verdens 30 beste skiskyttere ut fra start her. Skal skyte fire ganger. To ganger liggende, to ganger stående. Og gå 5 ganger 3 kilometer i det som må sies å være en ganske tøff løype. Lægreid bommer. Midt i på Johannes. Ball og Kjeldal, to bom. Og bom over på Johannes, to bom. Da står vi her med noen med to barndomsvenner og en bekjent av Sturla. Jeg skal ikke røpe dere som venn. Dere kan jo introdusere dere. Yes, jeg er Sjur. Vi er voksomt av med Sturla. Så er det veldig gøy å se han på stadion. Da er Preben. Vi gikk i klasse med Sturla på barneskolen og parallell klasse på ungdomsskolen. Det er Fredrik. Gikk også i klasse med Sturla. Vi gikk jo alle til skolen i flokk da vi var små. Hvordan er det nå å se en av flokken vår gå her på verdensscenen? Det er utrolig kult. Det er mye spennende å se på når man kjenner personen. Kan liksom føle med hva han tenker og ja, se når han er frustrert. Da. Så det er veldig spennende å se på. Ja, for jeg har aldri vokst opp med å se på skiskyting og sånt hjemme, så er jo det å bare se på Sturla liksom gjort meg til en blodfan av sporten. Egentlig. Så det er dødsgøy å følge med. Ja, det er veldig gøy. Hva er deres beste minne av Sturla fra da vi alle gikk på skole sammen? Det er knusende timen. Hva da? Matte. Ok, det er, hvordan skal du toppe det? Mer matte? Nei, jeg knusende alltid matte. Så det er kult å være nerd, ok? Det var fordi jeg Sturla ble med nerds. Hva er ditt beste minne med Sturla da? Jeg vet ikke hva det er beste minne, men et av mine favorittminner var da jeg og Sturla spilte GTA 4. Hjemme hos meg, og så fant han ut at hvis han slo på biler med balltre, så ville folk bli sure og jage etter han. Så han gikk rundt og gi, jeg tror, en time i strekk i GTA og slo biler med balltre, og lo seg helt konstant. Nice, nice, nice. Nå skyter han! Rett, rett på lengre her. Det var en 6,7 bak. Yes! Ja! Let's go! Let's go! Hei, Sturla! Hei, Sturla! Let's go! Kristian Dahl. Ja, ja. Ja, vi hører på Lengre. Ja! Da jubler vi med. Vi cheer for the athletes now on every shot. Det er bom venstre, nei. Oi! Tre runder på gataen. Oi! Og så har en dialog for de bak Samundsen. Alle de samme. Hvis du la så sebe bommer da. Se på bommen! Se på bommen! Se på bommen igjen! Stille deg! Stille deg! Kjolstad Kristiansen har fått en mulighet! Skal Lægreid! Se på Samuels, han bommer og bommer! Midt i pannet! Midt i pannet! Bommer Vetle! Ja! Sjakkelada! Midt i pannet! Og Lægreid står lenge og ser! Ja! Siste skuttet til Sjakkelada var for sånt! Var det noensinne noe tvil? Aldri. Hva sa vi? Dobbeltseier, ja. To dager på rad. Det er godt gjort. Ja.
Var det noen gang noe tvil? Neida, han, det pleier å ordne seg til slutt, ja, han gjør det. Han legger alltid opp løpende bra, vet du. Ja. Har vi litt, litt stolthetsfølelse nå, eller? Ja. Ja, vi begynner. Hva heter dere? Jeg heter Sindre. Joar. Ja, hva tenker dere om dagen? Dagens resultat? Det er jo den beste følelsen. Ja, det var fantastisk. Aldri noe tvil. Aldri noe tvil. Sturla! Sturla! Yes! Woo! Yes! Ja da, let's go! Hei! Sturla! Sturla! Altså, du var litt streng i går. Ja, det gjør. Jeg tar det. Du må ta noe ære. Det er du som vant i dag. Let's go, Tom! Så, Sturla Holm Lagreid, hva føler du da? Enorm glede. Hadde du trodd at det var sånn det skulle hende i dag? Nei, faktisk ikke. Det så ikke sånn ut, men plutselig, sånn er skiskyting. Det åpner seg muligheter. Og bra du fikk litt motivasjon fra Sandra, eller i går? Ja, Sandra åpnet meg i kinnet og sa du er ikke fornøyd før du er ferdig, så det var bra. Jeg spør hva du følte seg etter første skuddet ditt. Ja, det var topp. Det gikk ikke utrepp i dag. Jeg hadde litt håp om at jeg kunne klare det. Så jeg var litt irritert, men det kom litt vind, og så holdt den litt sånn, jeg siktet litt til høyre på blinken. Og så bommet jeg, så tok jeg hele og skrudde tre til høyre, og så skjøt jeg resten i midten da. Og det funket da. Så det var litt sånn irriterende, litt sånn. Burde bare tatt den avgjørelsen før jeg begynte serien, og at jeg skulle skru og ikke holde. Hvis du skal oppsummere denne helgen her, hvordan ville du gjort det? Nei, det må jo være 11 av 10. Det er helt utrolig. Det er liksom en guttedrøm da, å få til dobbeltseier i Kollen, og ja, med familien og alle dere og kjæreste. Så. Skal hilse fra Fredrik og Sjur, de måtte dessverre gå, men de hilser da, de sa det var helt rått å se på. Ja, det er hyggelig. Få hilse tilbake. Få hilse gjennom loggen. Ja, du får begynne. Hei, godt å se deg. Jo, takk. Jeg elsker afterski. Ja, du kunne jo vært fest da. Ja. Frister å gå inn der nå? Hyggelig å feste. Jeg skal jo ikke gå i mål, så det er to uker til med konkurranser jeg må tenke på. Så. Litt smykt bare. Må heller feste etter sangen. Let's go, Sturla! Ser vi deg noe mer nå, eller? Jeg skal ikke gå i morgen. Nei. Så da blir det vel adio. Ja. Så ses vi etter sangen da. Lykke til borti. Da kan jeg drikke. Vi får ta igjen all feiringen da. Ja, yes. Nei, men du får lykke til i de starten nå. Takk for det. Ja. Jeg kan følge deg. Ja. Ja. Yes. Vi ses senere videre da. Det gjør vi. Yes. Ha det. Ha det.